excited? Fader! Ja, samme. Nå tar vi face reveal i samme slengen. Og hei alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Ja, det var jo bare, det var ikke meg! Selv om kanalen min er litt død, så... Det ser helt sykt ut. Det får bare være Mats Hansen. Og de andre har laget en julesang. Men det skulle de ikke ha gjort. Fordi jeg, Stina Talling, Agnetesh, Hermadal, Isabel Eriksen har også laget en julesang som er mye bedre enn dere, så vi kommer til å vinne og få mer streams. Vår julesang er selvfølgelig helt fantastisk. Den er kjempebra, hør den her. Og hvis du lurer på hvordan Mats Hansen i sin julesang høres ut, så er det bare å høre her. Sånn, det var alt, nå trenger du ikke høre det mer. Mats Hansen har erklært julekrig mot oss. Sportsklubben versus bloggere. Mobber versus fotofikler. Hva en fotofikler betyr. For det første, det er bare en av oss som er bloggere. For det andre, hva i helvete er en fotofikler? Er du 40 år, eller? Ja, du er nesten det! Mats Hansen tror kanskje han kommer til å vinne siden han er en mobber. Men det Mats Hansen ikke vet, er at jeg er en mobber. Jeg har mobbet Marcus og Martinus. Jeg har mobbet Nima. Og jeg har mobbet mange flere. Så nå skal jeg mobbe Mats Hansen og de andre folka. Oi, oi, oi. Nå har det skjedd igjen. Det er lille julaften, mat og gaver har jeg glemt. Erik Follestad. Du har skikkelig liten munn. Du snakker sånn, liksom. Oi, oi, oi. Nå har det skjedd. Jeg vet ikke. Skaff deg en ny munn, din... Dritt. Moba. Ok, det er en ting jeg vet jeg er veldig pirkete på, og jeg vet at det ikke her er en genuin kritikk. Jeg synes det er så plagsomt at Linni Meister står sånn her når hun synger hele tiden. Det eneste gjør er å bare liksom, svigermor i rullestol. Det er liksom, kan du ha litt variert i kroppsspråket ditt? Vær så snill. Der, slutt! Gjør noe annet! Vær, slutt! Jeg blir seriøst drit på banen. Jeg er ikke pirkete, jeg er faktisk ikke pirkete. Hvis noen driver og snakker så nær til deg hele tiden, sånn. Ja, så i dag så spiste jeg litt hamburger, og så gikk jeg på byen, og det var kjempegøy. Der møtte jeg min gamle venn Kristoffer. Det er jo irriterende. Så jeg er ikke pirkete. Dere har feil, jeg er riktig. Og sånn vil det alltid være. Uansett hvor du pauser i denne videoen, så ser Mats Hansen ut som skal ta en sånn mugshot. For å rana sånn en bensinstasjon eller noe. Og så har han rumpulake. Zing! Den har ingen mobba han for før. Jeg er den første å mobba han for å ha rumpulake. Stopp! Det er ikke en vits lenger. Jeg er genuint sur, og nå ser vi på natt. Det er også en musikkvideo. Vi kommer også med musikkvideo 1. desember forresten. Den kommer til å være 100 ganger bedre. Nå har det skjedd igjen. Det er lille julaften, mat og gaver har jeg glemt. Den er litt fengende, ok, men vi skal vinne veddemålet, så bare drit i. Stopp! Jeg kommer til å klikke hvis hun gjør det der en eneste gang til. Jeg kommer til å gjøre noe drastisk, og det vil du ikke vite hva er. Da var det jul i... Oi, fy faen, det skulle jeg ikke ha gjort. Jeg hadde vært der, Linni Meister. Egentlig ikke, du er ikke, for det har jeg allerede tatt opp, men... Kan ikke bare la oss vinne, vær så snill. Det var skikkelig patetisk. Klipp det vekk, er du snill, Oda? Det var en skikkelig ræva green screen intro. Jeg skjønner kanskje at det der skulle være ironisk, men når du bare har ett sånn element, så ser det bare skikkelig ræva ut. En sånn skikkelig shitty green screen som bare flyr over skjermen. Det ser skikkelig dårlig ut. Men jeg har ikke så veldig mye kritikk til selve sangen. Den er veldig fantastisk. Veldig fantastisk, faktisk. Og den er helt unik og original, og har ikke noen kritikk å gi til den. Bortsett fra at den høres prikk like ut som sommerkroppen. Bare hør på det her. Det er prikk lik sang. Så da Mats Hansen sa han bare skulle gi ut en låt, så tullet han ikke allikevel, for han ga ut akkurat den samme sangen. Denne julelåtkrigen kommer til å bli helt sinnssykt tøff. Fader. Det er ikke veldig mange ting jeg kan gjøre, men det er én ting jeg kan gjøre. Og det er... Jeg
skal lage diss track på Mats Hansen. Og vent, er det noen allerede som har gjort det? Jeg tror det er en eller annen X on the Beach deltaker som har laget den sangen der. Dette før, men jeg vet du har en låt. Lever på noen blogger, ja vi vet du er så kort. Han er avdanket, avdanket. Løper for livet, han... Bare sånn tips. Neste gang du skal lage en diss track, så er det ikke så veldig ut å filme deg selv dusje i en speedo. Det ser ikke så veldig kult ut. Det er min mening da. Det er sikkert noen som synes det er kult ut. Du var faren til en kompis, jeg ler jo. Jeg har hørt du er pedo. Er sånn, du vet du er to for de som er sånn, jeg hørte fra en annen person, du er pedo. Herregud, så dårlig. Men uansett! Vi trenger deres hjelp. Dette her er som PewDiePie vs. T-Series. Vi har et veddemål, og det veddemålet går ut på hvem som får mest streams frem til jul. Hvis vår sang får flere streams, så må Mats Hansen synge julesangen vår i Isabel sitt julekostyme på TV. Og hvis vi taper, så må Isabel markere bildene hennes med Photoshop eller et eller annet sånt. Vi trenger deres hjelp, og jeg skal forklare deg hvorfor. Ikke bare har de mange, mange flere følgende oss på Instagram og hele pakka. De har VG, radio og TV og alt sånt der i ryggen. Når vår sang kom ut, så hadde vi en God Morgen Norge opptreden, og det var alt vi fikk til. Mens deres første dag med julelåt, så bare pusha VG den sangen helt inn i granskauen. De var på VG-panelet. De var på VG-Snapchat-greie. De hadde fucking 5 forskjellige radioopptredener, og Vegard Harm dissa sangen vår. Låta til Mats og de er jo mye bedre. Du syns det, og nå må vi... Det er ikke! Er du partisk? Nei, jeg jobber i VGTV, men det er... Du er jo totalt retarded hvis ikke du klarer å se, høre det. Vegard Harm mobber de tilbakestående, det vil jeg aldri gjort. Jeg føler den sportslåta, altså sportsklubben låta, litt mer enn Splay, men jeg syns Splay-låta er gøy. Hørte den med en gang, så gikk jeg rundt og bare... Jeg vil bare være med deg, bla bla bla. Det er ikke teksten. Vi trenger at alle dere spiller sangen på repeat hver eneste dag frem til jul. Og så skal jeg slutte å mase, jeg lover. Are you doing your part? Sånn som denne personen, og denne personen, og denne personen som har sangen på repeat hele tiden. Vi må få mest streams, dere forstår ikke. Som sagt så hadde vi bare en opptreden når vi slapp sangen vår. Det var God Morgen Norge opptreden. Jeg har lyst til å ha litt sånn reaksjon til den. Fordi har allerede begynt å tre. Og vi har pakket alle gavene. En liten fun fact om den dansen her. Vi øvde i bare sånn 2 timer kvelden før vi skulle vise deg frem. Så det, jeg synes det er helt sjukt at vi ikke feilet så mye i det hele tatt. Jeg feilet et par ganger. Her følger jeg. Ja, nå følger jeg. Wow! Det var sjukt glatt her da. Ja, her. Åh, det er den verste. Åh, det er så bra. Åh, nydelig. Åh, jeg er sleit så, ass, herregud. Dere har også vært så flinke å lage TikToks av julesangen vår, og det er noe jeg setter veldig stor pris på. Den TikToken av sangen vår jeg digger mest er den som lagde en collaboration med min. Den er veldig morsom. Nice, ok. Oh my god. Det er så bra! Men helt seriøst, så har det vært skikkelig gøy å være med på. Jeg trodde egentlig ikke det skulle bli en så stor greie, og så bare ser jeg at dere blir skikkelig, skikkelig engasjert om låta, og elsker den. Og det er veldig koselig, det er skikkelig kult. Jeg digger den også egentlig, den er ganske fengende. Selv om jeg egentlig ikke har hatt så veldig mye med den kreative prosessen å lage sangen. Til slutt så vil jeg bare debunke en teori, eller jeg vet ikke, det er bare sånn folk bare trodde det med en gang, og det er at vi bruker autotune. Ja, vi bruker nok litt autotune for å finpusse, men det er ikke sånn at ingen av oss kan synge. Og for å bevise det, så skal jeg ta min egen akustiske versjon på gitar. Kom igjen! Jeg presenterer Nå er det jul, akustisk versjon. Jeg vil bare ha det gøy og danse rundt i jul under tøy. For nå er det jul. Det kribler i magen og spent hele dagen. Kom, bli med, vi kan gå rundt tre. Nissen er på vei, nå kan allting skje. For nå er det jul, nå er det jul. Ja, nå er det jul. Swipe opp for resten av sangen! Nei, det funker ikke her.